Først så driver jo Per Sandberg og partiet hans stemmefiske med knallhard kritikk av islamistiske regimer. Og så når Sandberg får makt og blir statsråd, så er han blitt en såpass stor kar at han lager sine egne regler, reiser til Iran og omtaler landet i ganske rosende ordelag etterpå. Så det er klart, det viser bare at han er som veldig mange andre politikere, som når de får makt løper fra prinsippene som de holdt seg med når de var i opposisjon, og det tror jeg mange av velgerne til FRP synes er ille å se på. Mm, mm.